Det amerikanske luftforsvaret viser nå fram sin nye QuickSync, som utviklet i samarbeid med marinen. QuickSync et program som skal gjøre det mulig å nøytralisere maritime trusler. Amerikanerne fyrer av missiler fra jagerfly, og GPS-teknologi skal gjøre at bomben detoneres under fartøyet. Det forskningslaboratoriet til det amerikanske luftforsvaret som har utviklet den. Denne testen ble filmet 28. april, hvor våpenet senker et skip i Mexico-golfen på sekunder.